det skal være et samlingssted. Det blir egentlig den eneste offentlige plassen i hele området. Den skal være tilgjengelig for alle. Den skal være opplyst om kvelden, og den skal være for både barn og voksne. Det det vi prøver å få. Det området her har veldig få plasser som vi går an å bruke for andre folk. Det er særlig offentlige plasser som mangler i området. Vi vil gjerne lage et sted hvor folk kan samles og diskutere de problemer som man har her. Vi skal altså prøve å få satt inn en god del lys og sånn, sånn at det er mulig å komme hit på kveldstid og tiltrekke seg folk utenom den vanlige tida hvor folk går i gata. Området sliter veldig med rus og kriminalitet og en del problemer i området som vi håper at det prosjektet her kan være en liten sånn greie som kan bidra til noe positivt, da, på sikt hvertfall. Vår thailandske arkitekt har jo jobbet her i over et år nå, og forberedt da. Det ser jo passe rolig ut nå, men det er jo ikke litt stresset. Det går veldig opp og ned. Vi har vært veldig, veldig stresset, og vi har vært veldig lettet, og så er vi stresset igjen. Ja. Sånn går det. Som det eneste som roer oss nå, tror jeg at vi har vært oppe i sånne ting før. Og det er egentlig like ille hver gang. vi blir overrasket likevel. Det er alltid noe nytt som dukker opp, alltid noe overraskelse. Det er ekstra vanskelig for at bygningen er 5 meter høy. Og 1,5 meter smal, og det er 40 stykker som skal jobbe på den samtidig, og vi har en drill og en sag, så det er en vanskelig utfordring, men vi kommer i mål på en eller annen måte.